Vi innleder denne uken med V65 fra Klosterskogen, og vi skal titte litt på det her. Vi begynner opp i V65 1, hvor G-flåten er favoritt med Haugestad. Mildt sagt, men det har ikke blitt seier på de to siste startene. Nei, det har ikke det, for Haugestad, mildt sagt, han har vært storfavoritt begge gangene, men han har måttet se seg slått av henholdsvis Tysvær-Viggo, og nå sist Leselandskist, som var rett og slett veldig god. Jeg synes ikke Haugestad, mildt sagt, gjorde noe dårlig løp. Nå synes jeg han har et mer passende løp. Jeg ser ikke helt hester av den kaliberen her. Sprint, det fungerer helt ok for Haugestad, mildt sagt. Det var strålende tredje sist på Kongsvinger. Da var han helt rå på en 26-tid. Leverer han opp noe sånt, så tror jeg han er alene på målfoto. En Alsakemikke er vel den som er nærmest kapasitetsmester, men han er veldig vanskelig og galopperer lett og får nok ikke noe god innledning fra sitt første spor. Perfekt spor for flåtene. Jeg tror storfavoritten har en veldig bra vinnersjanse i innledningen. Vi går videre til V65 5 og nummer 6 Twister Genius. Han har enda ikke vunnet løp på 11 starter, men blir hardt betrodd i kveld. Ja, det er jo ikke en hest som er like sikker som Haugestad, mildt sagt, i innledningen, men jeg synes jo den hesten burde ha en topp vinnersjanse i det løpet her. Blir dratt bakover av en sliten T-test her. Det er bra hester der foran. Det er Lexi Bear som vinner til slutt, og Island in the Sun som er Thor Østre, hvis han kommer seg ut her. Og jeg synes hesten står på bra til mål mot en del bedre motstand enn det er i dag. Starthurtigheten, den er bra. Det fikk vi se fjerde sist på Momarken, da han kun var slått av Lancelot BR, men åpna veldig bra. Nå er det for Olian Østre bare å kjøre i trave innledningsvis og holde Kjetil Ro ute med Pictured King, som er den tøffeste motstanderen. Det er en veldig fin treåring, men vi får se hvor tøft han velger å kjøre nå, Kjetil Ro, men jeg tror 4 år gamle Twister Genius har en veldig god vinnersjanse i V65-5, og vi velger å bankspille også den. Sprintløp i V65-finalen, kalvblodshester på plass her. Hvem bør vi se opp for i det løpet? Ja, det er en å se opp for, og det er Gumpens Hunk. Han er mitt første valg i løpet, og jeg tror han er best hvis han går i trav. Jeg fant frem dette gamle klippet fra februar. Da er Gumpens Hunk helt rå. Neslandsfaksen er det som blir frakjørt til slutt. BB Terje T, veldig gode hester på Forus, blir kraftig slått av Gumpens Hunk, som vinner her på en 24-tid på sprintdistanse, voltestart og var strålende. Vi kan se på det tøffeste motbudet. Anorinda, som har et veldig fint spor, var veldig bra sist til seier. Ytterste banen så kommer Åsvin og avslutter godt. Han har nå spor 11, så det er disse to hestene som helt klart er først imot sammen med nummer 5 Vital Vinter. Men Gumpens Hunk, det synes jeg er et godt spill i avslutningen. Hadde også vunnet sist uten galopp inn mot den siste svingen. Da ledet klart over Åselden og Neslandsfaksen og Ko på Forus. Og formen, den er i hvert fall bra på Gumpens Hunk, så kjører dalen i trav. Da er det en veldig bra sjanse, men det er lettere sagt enn gjort ofte. Bra, da har vi litt opp mot V65-en på Klosterskogen i kveld. Det er også jackpot i V64-en til Bergsåker. Over 1,5 million ekstra i seksepotten der. Så det er mye å se frem til. Lykke til med spillet denne mandagen.